Hei folkens, du bruker her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi tilbake med litt The Sims. Mandager så pleier det å være The Forest, men nå har vi kommet så langt på The Forest at jeg egentlig bare sitter og venter litt på en oppdatering av spillet, sånn at vi får litt mer å gjøre. Alright, så vi er i hvert fall tilbake med The Sims nå, og hva er det som skjer her? Skal vi ta en liten titt? Jeg mener i hvert fall at du burde gå og legge deg. Oi, og vi har fått et barn, sånn er det, ja, det stemmer. Alright, så hvor er det barnet pleier å sove? Det barnet har jo ikke noe rom engang. Og du sover der, og liksom... Alright, skal vi se. Den der er vi nødt til å bare selge, skal vi se. Selv, alright, så... Og så går vi tilbake, siden da har du faktisk en seng, der slipper du å sove midt i sofaen. Det barnet vårt trenger virkelig... Virkelig en seng. Alright, så det skal vi ta og ordne. Jeg lurer litt på hvor det skal bli hen. Altså det vi faktisk mangler i det huset her er inngangsdør. Eller så går det an å gjøre det i andre etasje. Skal vi lage det i andre etasje? Hvor mye penger har vi? Vi har ikke noe penger! Oh my god! Hva er det vi skal gjøre da? Hvordan går det med deg? Er det ikke du som er så flink til å male? Vi får ta og male litt, vi får jobbe litt, vi får ta og samle litt penger, slik at vi faktisk får laget en andre etasje, siden vi har jo det oppå her. Her er vi nødt til å lage vegger og så videre, for å kunne da lage et hus. Og det er vi virkelig nødt til å gjøre. Jeg prøver liksom å samle masse penger her, men så blir liksom ting ødelagt, og nå er liksom... Nå er kjøleskapet ødelagt, og han gidder ikke dra på jobb, og liksom... den familien her! Vi er virkelig nødt til å gjøre noe, vi er absolutt nødt til å gjøre noe. Jeg skjønner ikke hvorfor han ikke gidder å dra på jobb. Du må dra på jobb! Alright, men han klarte i hvert fall å rydde kjøleskapet da. Nei, reparere kjøleskapet. Så det er jo bare bra. Folka begynner å bli bedre humør nå. Vi begynner å få orden på det. Wow, hva er det jeg gjorde der? Han prøver å rive ned alt her, jeg. Vi har i hvert fall fått, med TV-stua vår, vi har jo fått ny TV-stua her, ikke sant? Så har vi liksom endelig klart å få dem til å være litt glad igjen. Det jeg tenkte at vi skulle ta og lage opp etter hvert er, oi, er å, skal vi se, er å lage et soverom til Bertha Bell, som er der sånn, hun er jo på skolen så klart. Så vi får ta og samle masse penger, og så får vi bare se hvordan det blir. Alright, vi får jage han Cliff opp litt, han må jo ekstremt på do da. Vi får ta og lage litt flere malerier. Det er liksom det som er en av de enkleste måtene å faktisk skaffe penger på i The Sims. Det er, nei, du skal liksom ikke sove. Det er å ta og lage malerier, så enkelt som det. Kan ikke du bare kaste, kan ikke du gjøre som jeg sier nå? Sånn, og så lager du et surrealistisk stort og flott maleri. Det er liksom det å lage malerier som er det beste måten å skaffe penger på nå, føler jeg. Du har jo liksom koder og juksekoder og sånn, det gidder jeg ikke å bruke. Jeg har lyst til å gjøre alt på den riktige måten. Jeg føler det er veldig, veldig viktig for meg at ting blir gjort riktig. Så jeg kommer bare til å grinde litt, jeg. Spare litt penger, og så kjører vi på med husbygging. Herre min hatt, se her da. Kjære jenta vår går med bøyd rygg. Hun er sliten. Hun må være sliten. Du, ikke sett deg der. Gå og legg deg i senga. Er det mulig? Hun er jo så sliten. Jeg er så sliten. Ja, det er hardt å gå på skolen. Sykt hardt å gå på skolen, du kunne ha lekt det der da, men du trenger virkelig sted. Hva er det som skjer her da? Besvimer om 0 minutter. Oi. Besvim i senga du. Jeg tror det er best. Alright, så da får vi få hun dame her til å rydde opp søpla. Hun får lage en ordentlig middag. Nå har jeg satt mannen til å sitte og se litt på TV. Han har det ikke moro i det hele tatt. Så han skal få lov til å se litt på TV. Han skal få lov til å ta en dusj. Og så blir det middag for han, vet du. Og så blir det vel et maleri eller to, da. Og så får vi satse på at ting blir bra. Skal vi se, hun dame her, hun kan også ta og... skal vi se, er det der? Leie inn en tjeneste. Det kan du gjøre. Fast hushjelp, det kan du ta leie inn. Siden det ser jeg at vi faktisk trenger nå. Vår kjære Bertha Bell ligger og sover. Hun trenger å sove en stund, altså.
hun trenger å sove. Jeg kom til å tenke på en ting. Hva er det jeg tenkte når jeg lagde det huset her? Siden du ser, man er nødt til å gå gjennom badet for å komme til stua. Og gjennom soverommet. Så hvis du er i liksom den vanlige stua der hvor du sitter og prater og så videre, og så går du på kjøkkenet. Og for å da komme til stua der hvor du kan se på TV, så er du først nødt til å gå gjennom soverommet deres. For så å gå gjennom badet for å komme til TV-stua. Tenk hvis det er noen som ligger og sover, og tenk hvis det er noen som står og dusjer. Da er du låst i de to rommene her, da. Elendig løsning. Rett og slett elendig løsning. Begynner vi i hvert fall å få litt penger her. Vi har 3500 nå. Det går ganske greit med dem. Hun dame her, ja, hun er litt sulten. Hun går det veldig bra med. Han her har pusha litt nå. Han har lagd veldig masse malerier. Så han har faktisk gjort ferdig daglig oppgaven sin. Og det er veldig, veldig bra. Så når han går på jobb om 3 timer, så kommer i hvert fall sjefen hans til å være fornøyd med han. Jeg håper han kommer til å komme litt høyere opp her, sånn at han faktisk kan få en bedre jobb enn å være en sulten kunstner. Siden det fortjener han så absolutt. Å ja, så man kan ikke... What? Tiffany må ha en søppelbøtte ute for å ta ut søpla. Ok, så du trenger en søppelbøtte. Det kan du godt få. Vi ser. Søppelbøtte. Utendørs søppelbøtte. Oi, den var dyr. Den skal vi ikke ha søppelkast som hjul. Skikkelig solid søppelbøtte. Alright, men er det virkelig hvitt? Med så dyr søppelbøtte? Eller er det sånn at man må ha en søppelbøtte ute? Det er søppelkasse. Det er søppelbøtte. Skal vi se. Kan den stå der? Ok, kan du tømme søpla nå? Ok, det gikk ikke. Skal vi se. Da er vi nødt til å selge den. Yay! Det var jo ikke bra, skal vi se. Søppelbøtte. Utendørs. Skal vi se. Så, oi, skal vi se. Vi setter den der vi. Jeg vet at den er dyr, men det får bare gå. Den kan vi fjerne etter hvert uansett. Skal vi se. Der, nå kan vi tømme søpla. Endelig! For et liv! Altså, hallo! Det er jo så stress å bare kunne tømme søpla. Skal vi se hvordan det går med Cliff nå, da. Hvordan går det med jobben hans? Altså, han øker og øker, men er ikke helt der ennå. Altså, nå er han supertrøtt, da. Men det er jo ekstremt mye som er nødt til å bli reparert her. Nei, nå sovner han der. Er det mulig? Han sovner der. Vær så snill. Våkne opp! Hallo, folk må gå forbi. Vet du hva, dame? Du kan ta og reparere litt ting nå. Nå har du ødelagt mye her. Nå er du nødt til å reparere ting rundt deg, altså. Herre min hatt, det er jo kaos. Det huset her, det er seriøst det verste huset jeg noensinne har spilt i på The Sims. Det er bare kaos. Ting blir ødelagt hele tiden. Og... Nei. Det er nesten slitsomt. Nesten slitsomt, det huset her. Det er bare hodepinne. De er stressa, de er ukomfortable, de bare klager. Men... det er i hvert fall litt humor, da. Det er det. Det skal sies. Skal vi ta og moppe opp det også? Det blir sikkert level 99 i mopping. Skal vi se hva familien klarer å få til her nå. Det er 7:00 på en søndagsmorgen. Hvem er det som er våken 7:00 på en søndagsmorgen? Ja, ja, så setter seg ned og tar sit-up, så... Nei, jeg håper det går bra med familien. Uansett, vi skal ta og gå opp. Vi skal ta og prøve å bygge et hus. Wish me good luck. Siden det her blir ikke enkelt. Åja, jeg må kanskje ha vegger først. Tomrom, vegger... Veggverktøy. Skal vi se, ok. Der har vi vegg. Der har vi vegg. Der har vi vegg. Der har vi vegg. Og... Rup! Alright, der har vi... Da er vi helt tomme for penger. Jeg er helt tomme for penger med en gang. Supert. Alright, så et soverom. Ikke større enn det. Det er så stort rom vi får tak i. Da kommer vi ikke inn i det en gang. Nei, det der dropper vi. Alright, jeg har en jobb å gjøre. Jeg er nødt til å skaffe masse penger. For det her blir dyrt. Jeg er nødt til å skaffe sinnssykt mye penger nå, folkens. Jeg tenker jeg skal ta og...
gjøre det til neste episode. Det jeg tenker jeg kommer til å gjøre er å bare stå og lage masse malerier hele tiden. Stå og grinde og grinde og grinde med de maleriene. Få de ferdig. Så tenker jeg vi begynner å nærme oss. Vi har i hvert fall laget veggene i andre etasje nå. Det er kaos hjemme. Alle er anspente. Men det ordner seg i hvert fall. Han her har det veldig bra nå. Det er supert, så da tenker jeg vi kan ta og lage et maleri. Bare sånn at vi får hentet enda litt mer penger. Og så vil jeg bare si tusen, tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Sett gjerne igjen en tommel opp, det betyr utrolig mye. Og kom gjerne med ideer til hva man kan gjøre. Det er klær av seg naken også. Og husk å abonner, jeg vet ikke om jeg sa det, det er helt gratis. Sjekk også ut beskrivelsen i, under videoen her. Her kan du også få tak i en Newberg t-shirt med den logoen her på. Hvis du er giret på det, det er i hvert fall link nede i beskrivelsen. Og så ses vi, nå skal jeg ta og grind litt med The Sims her. Så stay awesome, og ha det bra.